Jeg må drikke litt først, for det er, jeg har mye, mye på hjertet som jeg må få ut her nå. Veldig mye. Hallo, hallo, denne Dixio, og velkommen til en ny video. Så, jeg har store nyheter, veldig store nyheter. Jeg har blitt butikksjef, jeg. Plutselig så har jeg blitt butikksjef, daglig leder. Jeg driver min egen Big Bite, folkens. Oasen Storsenter her i Haugesund. Jeg driver nå den butikken. Og det er så ufattelig gøy. Det er så fantastisk å få denne muligheten her. For det er noe jeg har drømt om i åravis. Det er å drive en egen butikk. Altså, dere som kjenner meg via min kanal, vet at jeg liker å gi til dere. Er ikke sant? Nå får jeg god muligheten til å gi til folk i det virkelige livet. Servere god mat og se at folk blir glad for maten de får. Ta vare på ansatte. Teambuilding. Se at de utvikler seg og sånne ting. Det er sånne ting som jeg drømmer om, sant? Så dette her er bare helt ufattelig genialt. Tusen takk for muligheten til dere som sitter oppe i toppen. Tusen, tusen hjertelig takk. Og det jeg vil prate om nå da, er jo selvfølgelig, hva skjer nå? Hva skjer med YouTube og sånne ting nå? Slapp helt av. Jeg har dedikert 10 år til dere, folkens, når det kommer til YouTube. Og jeg skal ikke stoppe nå. Det er mitt ansvar å kunne gi dere god underholdning og sånne ting som det. Blir det mindre videoer på YouTube nå? Ja, det gjør det nok. Men jeg tror bare det er en bra ting. For nå er jeg i en rutine rundt denne Big Bite-jobben som gjør at jeg må ha rutine. Jeg har et stort ansvar. Jeg har masse å ta tak i. Jeg har masse folk jeg må ta vare på, både kunder og ansatte og sånne ting som det. Og det er veldig viktig at jeg dedikerer tiden min til det. Men det betyr at jeg da må ha struktur i hverdagen og sånne ting, som igjen da kommer til smitta over på YouTube-delen. Ikke sant? For jeg skal være helt ærlig og si det når det kommer til YouTube. YouTube har de siste årene for meg blitt litt stress. Stress på den måten at jeg har ikke følt jeg kan være like kreativ som jeg var før. For det har blitt for mye jaging av statistikk og sånne ting som det. Ikke sant? For det var jobben min, eller er jobben min, det er jobben min enda. Men liksom, da var det den eneste jobben min, ikke sant? Og det er vanskelig å være kreativ når du sitter i en situasjon hvor du må pumpe ut videoer for å få brød på bordet. Ikke sant? Og jeg vil ikke at YouTube skal være det. Jeg vil at YouTube skal være det som YouTube var for meg for noen år siden. En plass hvor jeg kan være kreativ og slippe ut den kreativiteten jeg har og lage underholdning til dere i form av skripta-serier og andre typer serier og sånne ting som det. Så jeg tror at denne endringen her bare er en bra ting, for det blir mer struktur på hva tid videoene kommer ut og sånne ting som det. Og sammen når det kommer til livestreaming og sånn, det må planlegges på forhånd. Noe som betyr at dere vet da når neste stream kommer og sånne ting som det. Jeg tror dette her blir veldig, veldig, veldig spennende. Dere som er på Discorden, jeg har Discorden på andre skjermen her, dere har allerede fått de nyhetene her, og dere har kommet med veldig positiv feedback på det. Tusen hjertelig takk for det. Masse gratulasjoner for ny jobb og sånne ting som det. Tusen hjertelig takk for at dere har tro på meg. Det som er tingen når det gjelder det med å drive min egen butikk her nå, det er det at jeg har selv veldig stor tro på det. Jeg har drømt om det lenge, og det passer meg perfekt. Det vil jeg bare si rett ut. Det passer meg perfekt. Jeg liker, som jeg nevnte, å ta vare på folk og sånne ting som det, og det er det denne jobben her handler om. Så hvis du har lyst på god mat og sånne ting som det, ta turen innom Big Bite, Oasen Haugesund, hvis du bor i nærheten og sånn. Kom innom, smak litt, og bli med og støtte sånn. Sett utrolig stor pris på det. Er du ikke i nærheten, du finner helt sikkert en Big Bite i nære området der, og der er ikke jeg da, men maten smaker like godt der. Jeg selv har jo gått ned godt over 40 kilo på Big Bite mat, så jeg kan garantere maten. Så spennende, utrolig spennende. Skriv gjerne hva du tenker ned i kommentarene og sånne ting som det. Og så skal jeg prøve da å fortest mulig komme inn i den nye strukturen når det gjelder YouTube-videoer og sånne ting som det. Og jeg håper dere setter pris på at jeg tar det valget her. For jeg skal være ganske ærlig og si det, at jeg trengte det.
jeg trengte en endring i livet mitt nå. For YouTube begynte å bli veldig repetitivt. Det begynte å bli veldig repetitive dager og sånn. Og det er ikke bra for psyken. Det er ikke bra for psyken i det hele tatt. Du føler du går i den samme grøten og vasser og vasser og vasser, og du kommer ingen vei, ikke sant? Så jeg trengte dette, og jeg håper dere er med og støtter meg videre i dette her. Vi ses, folkens. Jeg tror ikke jeg har lyst til å si noe mer per nå. Så det kommer flere vlogger. Jeg har motorvlogger og sånne ting klar. Vi ses, folkens. Ta-ta.